Målet mitt, det var aldri å starte et hudpleieselskap. Jeg fokuserte bare på det som var mest effektivt, hva som kunne hjelpe mine problemer. Naturen, den er jo så potent. Jeg tror løsningen ligger her. Her på Fri Ren Pleie tilbyr vi økologiske behandlinger og selger økologiske produkter. Vi kjempestolte av å kunne ha Marinas produkter i hyllene våre. Vi føler at kundene har tatt veldig godt imot serien og synes at det spennende at det rent og norskt. Jag arbetade själv på världens största naturliga ekologiska hudvårdsföretag när jag upptäckte Marina Miracle. Och jag minns väldigt väl när jag provade produkterna första gången. Jag blev helt såld direkt. Och sedan dess har vi haft en fantastiskt spännande resa ihop. Och den absoluta höjdpunkten, det var när vi vann Best Natural Organic Skincare Brand Scandinavia i The Beauty Shortlist. Nej, med tanke på att jag håller nästan utelukkende bare presentasjoner, så har selvfølgelig rosacea og det at jeg får veldig tørr hud, det har vært veldig hemmende for meg. Men nå det ikke et problem lenger. Jeg vokste opp på toppen av Norge, på en liten plass som heter Båtsfjord, med en kjærlig mamma og en pappa som mente at ingenting umulig. Da jeg var liten så fikk jeg atopisk eksem med utbrudd over hele kroppen, og hele huden min var hypersensitiv. Jeg ble i en periode lagt inn på sykehus, og der fikk jeg sterke medikamenter. Et lyspunkt, det var når vi fant ut at nattlysolje som inneholder GLA hjalp eksemet, og jeg begynte å ta det her i store doser. Men likevel så sleit jeg med dårlig hud, og jeg prøvde alt av produkter. Men huden min, den ble bare mer og mer sensitiv, og jeg sleit med dyp akne og tørr hud. Det tungt å ha problemer som så synlige, fordi det påvirker jo hele selvbildet og selvtilliten. Jeg leste meg frem til mange ingredienser som kunne hjelpe med balansen i huden min, og etter hvert så fant jeg også frem til forskjellige urter som kunne lindre problemene mine. Men det eneste problemet er at det fantes jo ingen produkter der ute som inneholdt de her virkestoffene. Så derfor så begynte jeg å lage mitt eget. Huden min ble jo tydelig veldig mye bedre, og det kom til det punktet at de fleste som kjente meg, de spurte meg rett ut, hva det du har gjort? Og det her førte til at så mange venner og familie vil jo ha det her. Jeg husker jo Marina der og blandet produktene sine på kjøkkenbordet. Så husker jeg den der linja der med produkter, den ble bare lengre og lengre og lengre hver gang. Og hun pakket jo og sendte dette til folk over hele Norge. Og så en dag da når jeg var på vei til jobb, så stopper hun meg akkurat i gangen og så spør hun, du, kan ikke jeg si opp jobben min? Og så startet et eget hudpleieselskap. Og jeg tenkte med en gang at det en kjempegod idé, så jeg svarte bare ja. Men jeg tenkte jo at dette var noe som lå litt lenger ut i tid. Da jeg kom på jobb den dagen, så sa hun. Så den kvelden så begynte vi å planlegge Marina Miracle. Venner og familie hadde alltid kalt det første produktet mitt for mirakeloljen, så derfor så landet vi kjapt på Marina Miracle. Vi startet opp med bare 2 produkter. Det var nok litt naivt. Første gang jeg møtte Marina, så var hun innom salongen vår med 2 produkter. Det var spennende produkter, men alt for lite konsept, og vi kunne ikke ta inn det den gangen. Vi reiste rundt hele Sør-Norge og besøkte potensielle forhandlere, men vi ble bare avvist en etter en. Vi trengte å videreutvikle serien, men vi visste ikke hvordan. Vi ble likevel lagt merke til, og så ble vi kontaktet av en kjemiker som i mange år hadde jobbet med probiotika,
og testet nå med fermentering i hudpleie. Vi hadde begge en kjærlighet for naturlige og skandinaviske ingredienser. Dette samarbeidet snudde alt. Sammen så fikk vi utviklet flere nye produkter som vi trengte for at det skulle bli en komplett serie. Og fermenteringen av blant annet spira ga produktene helt unike egenskaper. Fermentering er en tidkrevende prosess som krever lang erfaring for å få helt riktig. Og her ser du probiotikaen som vi bruker til fermentering. Den bryter ned hver ingrediens til et nivå som gjør det enkelt for huden å ta til seg alle næringsstoffene. Vi bruker faktisk probiotika fra 12 av stammene som vi har på huden. Dette ekstraktet det gjør at produktene inneholder både prebiotika, levende probiotika som blir aktivisert på huden, og også postbiotika. Noen av oljene vi bruker, den presser vi selv, for eksempel chiafrøoljen. Jeg ser på olje som en god flaske vin. Jordsmonn, vann, luft, pressinger og behandlinger slår inn. Alt vises i sluttproduktet. Helt fra jeg oppdaget Nautilusoljen, så vil mitt forhold til olje være veldig personlig og en veldig viktig del av våre produkter. Jeg velger hver eneste olje med omhu. Jeg slutter aldri å søke etter nye ingredienser eller høyere kvalitet. Selv om produktene våre ikke endrer navn, så blir de jevnlig videreutviklet, og innholdet det får stadig en høyere kvalitet. Jag är helt övertygad om att Marina Miracle har en fantastisk framtid i och med det konceptet, det här unika egentligen konceptet med ingredienser, tillverkningsprocesser, resultat och också less is more. Att det är fokus på hållbarhet rakt igenom hela varumärket. Jeg vet så alt for godt hvordan det er å slite med huden, og leter derfor etter det som mest effektivt også kan hjelpe andre. Den søken slutter aldri.